Nå har jeg vært og tatt på selvbruning på den ene foten min. Nettopp tatt det på, og dette her skal jo virke en stund. Ser dere forskjellen allerede her? Magi på ei boks. God morgen, kjære dere. Lørdag. Det er så deilig å vite at det liksom kan gå litt sånn slow motion. Masse å gjøre, men litt slow motion og puste godt mens jeg gjør det. Det som jeg har gjort nå, nå har jeg skrubba huden min, tatt på body lotion. Og så skal jeg faktisk da trylle litt med disse her blå-hvite beina mine. Skal jeg prøve å vise dere her. Se her. Det er litt godt lys her. Ser dere det? Altså, å få på seg litt farge gjør noe med humøret, det er helt sikkert. Jeg er jo ikke akkurat så veldig brun i ansiktet mitt. Jeg har nettopp tatt på meg selvbruning, men det tar litt tid før fargen kommer. Og så har jeg tatt førbildet, og så skal dere få etterbildet. Spennende. Ha en fin dag, da. Nå har jeg tatt på selvbruning, ikke på den foten der, men på den foten der. Og det blir jo litt farge med en gang, men om noen timer nå. Og så ser jeg allerede forskjellen. Det er som å smøre på seg noen dager med sydensoling. Helt fantastisk.